Otto, han haster. Han haster så mye at han kjører 100 km i timen. Og han skal kjøre 100 km til sammen for å levere en gryte. Og så kjører han tilbake igjen. Men da har han jo fått levert den gryta, så da har han bedre tid. Så han kjører tilbake i 50 km i timen. Og oppgaven her er, hva er gjennomsnittshastigheten? Og nå er det jo veldig fristende å ta 100 km i timen i 100 km, og 50 km i timen i 100 km. Da må jo gjennomsnittet være 100 pluss 50 delt på 2. Han kjører like langt begge gangene. Så da får vi jo 100 km i timen pluss 50 km i timen delt på 2. Det er 75 km i timen. Det er intuitiv grei løsning. Men er det riktig? Og fordi at vi har jo en formel for gjennomsnittsfart. Og den er, skal vi se, det er jo totalstrekning delt på total tid. Og den totale strekningen her, man kjører 100 km bort og tilbake igjen. Så den totale strekningen, den må være 200 km. Og hva med total tid? Jo, altså når han kjører 100 km i timen og skal kjøre i 100 km, så må jo det ta 1 time bort. Og så kjører han 100 km i 50 km i timen. Da må det ta 2 timer tilbake igjen. Så vi har 3 timer her, som er totaltida. Og 200 delt på 3 km i timen. Hvis en regner ut det, så får en faktisk 66,6, altså uendelig mange sekstall, kilometer per time. Så vi har 2 forskjellige svar her. Og hvilke av de er riktig? Det er jo naturlig å spørre seg om det. Så en hadde her som en diskusjon, og noen foreslo 75, for de hadde regnet sånn. Og noen sier at vi må regne sånn. 66,6. Så hva er rett her? Jo, det er jo 66,6 som er rett. Men en forklaring på det kan være at det har med gjennomsnittsfart. Hva er det vi egentlig vil at gjennomsnittsfart skal bety? Fordi det må være sånn at hvis vi har en strekning, så vil vi at gjennomsnittsfarten skal være sånn at hvis vi tar og ganger den med tida, så skal vi få den strekningen vi har i situasjonen. Nå vet vi at strekningen er 200 km. Det er ikke noe å diskutere. Det er 200 km til sammen. Og det er heller ikke noe å diskutere her hvor lang tid det har tatt. Det er 3 timer. Han bruker 1 time hen og 2 timer tilbake. Så det tar 3 timer til sammen. Så vi vet at T her, det skal være 3 timer. Ja, her ser vi ulempen med å bruke kilometer i timen. Nå står denne T-en her for timer, mens vi har denne T-en her. Det er variabelen som heter T, som står for tid. Så der er, men vær forsiktig, men uansett. Nå vil vi at gjennomsnittshastigheten skal være sånn at denne ligningen her stemmer. Og da er det nødt til å stå 66,6 her. For det er jo 66,6 ganger 3 som gir 200. Og her blir det 66, ja, nå får jeg ikke plass til kilometer i timen. Så jeg må gjøre noe sånn. Så her skal det stå kilometer per time. Og så ganger vi med 3 timer. Og vi ser at det går ikke an å sette inn 75 der. Da stemmer ikke det her. Så det er en måte å sjekke at 66,6 er riktig på. Så jeg må huske å regne ut total strekning, og så regner en ut total tid, og så bruker en denne formelen.
Det å gjøre noe sånt som det her, det funker ikke, fordi det som skjer i praksis her er at han bruker lengre tid på å kjøre i 50 km i timen enn å kjøre i 100 km i timen, i og med at strekningen er fast. Så det er verdt å tenke litt på det her. Skal vi ta en annen oppgave? Det er jo en sånn kjent historie, en legende fra gresk mytologi, om Achilles og skilpadden. Det er sånn at Achilles, det er en mann, han skal løpe, eller jeg vet ikke om han er en gud eller en halvgud eller hva han er for noe, men det er i hvert fall et slags menneske. Han skal løpe om kapp med en skilpadde. Men ja, skilpadden den går jo mye senere enn han, så han gir den et forsprang. Så vi kan se at Achilles fart er for eksempel 11 meter i sekunde. Han løper, jogger litt bortover. Så la oss si at Achilles fart er 11 meter i sekunde. Skilpaddens fart er 1 meter i sekunde. Og ved et eller annet tidspunkt så er skilpadden 50 meter foran Achilles. Og spørsmålet her er, hvor lenge etter har Achilles ledelsen? Og denne historien, sånn som den fortelles tradisjonelt, det er jo, altså en forklaring her er at Achilles klarer aldri å ta igjen skilpadden, fordi ved et tidspunkt så har skilpadden en posisjon, og Achilles har en posisjon. Men i det Achilles har kommet til det stedet der skilpadden var for kort tid siden, så har jo skilpadden bevegt seg litt. Og så skal Achilles løpe den avstanden der, men når han er kommet fram dit, så har skilpadden bevegt seg litt til. Så han må stadig ta igjen skilpadden for hver gang. Avstanden blir kortere og kortere, men han må gjøre det uendelig mange ganger, så han klarer aldri å ta igjen skilpadden. Det er liksom en slags paradoks da. Men med litt enkel fysikk så kan en hamle opp med det paradokset. Og vi kan da sette opp to funksjoner. To posisjonsfunksjoner, eller to strekningsfunksjoner om vi vil. Vi kan da si at ved det tidspunktet skilpadden er 50 meter foran, la oss si da at t er lik 0, så kan vi si at S av Achilles, kaller den for SA, som er funksjonen av tida, det er 11 ganger T. Det er jo da farten til Achilles ganger tidsvariabelen. Mens skilpadden, la oss kalle den for SS av T, det er 1 meter i sekunde ganger tida, men siden han er 50 meter foran, så kan vi gi han den ledelsen her, pluss 50. Da vil jo skilpaddens strekning når t er lik 0, det vil være 50. Og vi ser nå at disse to funksjonene det er rette linjer. Stigningstallet til denne linjen her til Achilles det er 11, men stigningstallet til den skilpadden linja, den er 1, så den er mye slakere, men den er 50 lenger opp. Så vi er interessert i å finne ut hvor de linjene krysser hverandre. Det er egentlig det vi er interessert i. Vi kan godt tegne de to funksjonene i samme koordinatsystem, T og S. Så har vi for eksempel her, så har vi 50. Der starter skilpadden. La oss si at den går oppover noe sånn. Og så har vi Achilles. Han starter her. Han har mye, mye brattere kurve. Ja, stigningen på de kurvene her må en ta med en klype salt. Men vi er interessert i det tidspunktet der posisjonen til Achilles er lik posisjonen til skilpadden. Hva er klokka der? Og det kan vi gjøre ved å sette de to funksjonene like hverandre,
og løse det som en ligning med hensyn på T. Så la oss gjøre det. Lage litt plass her. Så vi kan sette, altså vi er interessert i, når er Achilles sin funksjon for posisjon lik skilpaddens sin funksjon for posisjon? Og det er nettopp det når 11t er lik 1t pluss 50. Så det er ikke 11 timer og 1 time her. Nå er t en variabel. Så vi kan ta 1t over her. Jeg hadde ikke trengt å skrive 1 her selvfølgelig. Kunne holdt nøyd meg med t. Men vi får 11 minus 1 som er 10. T lik 50. Og så kan jeg dele på 10 på begge sider. Og da får jeg t lik 5 sekunder. Så etter 5 sekunder så har Achilles tatt igjen skilpadden. Så det, der løste vi paradokset. Jeg anbefaler å lese om det her på Wikipedia for eksempel. Det er interessant problemstilling som vi løser på den måten her ved hjelp av de funksjonene for strekning og fart og tid som vi kjenner.